det var jo enkelt med to forskjellige epler, en plomme, og det er like enkelt med pære. Jeg bruker rett og slett en pære som heter Konferans. Og det er den pæra som brukes av de aller fleste i hele Europa. Det er stort sett den pæra du får kjøpt når du kjøper en pære. I hvert fall en pære som er importert, men også fra norske produsenter. Og den har utrolig god smak, litt lang. Smaker veldig godt, kan ligge veldig lenge, og ser jo selvfertil. Du trenger ikke to forskjellige pærer for å få pærer. Du kan kjøpe en pære, og den heter Konferans. Skal du ha en pære, skal du ha Konferans. Enslig er ulempen som jeg vil gjøre oppmerksom på, det er at den trenger litt lang tid for å bli moden. Så noe særlig nord for Sør-Norge og kysten vil jo ikke være særlig brukbar. Du må liksom ha et litt lunt, litt godt, varmt sommerklima, og du må la den, du må ha tid nok på høsten til at den kan få modnet av. Men du, verden og fin den er der. Og for alle dere andre, jeg beklager, men da må dere altså finne en annen sort, som en annen sort, herrepære eller noe sånt, som har kortere modningstid, og som dere kan få til lenger nord i landet. Men pærer ender egentlig nærmest som en sydfrukt å regne for oss også. Konferans.